Dette parfyrehullet er det nærmeste du kommer sivilisasjonen på de neste drøye 4 timene, der bilveien til Sverige kan skimtes mellom furuleggene til venstre. 3 majestetiske furutrær midt i siktelinja er ikke den eneste utfordringen på dette utslaget. Safer du for mye til venstre, blir det skogstur, og langs hele høyresiden er det røde staker. En liten kolle bak bunker nummer 2 gjør innspillet blindt dersom du har plassert deg for langt til venstre på fairway. Greenen, som kan være tøff å nå på andre slaget for mange, er relativt stor. Med både bunker og skråning bak er det mye bedre å være kort enn for langt.